Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og det her er siste videoen i juni-bloggserien vår, som vi har kalt grillsesongen. I dag så skal vi tale for vårt ting som du kan grille, som ikke nødvendigvis er kjøtt. Så en litt sånn vegetariansk variant på den bloggserien her. Det første jeg skal vise dere hvordan dere kan lage er en bakt søtpotet. Jeg og Guro elsker bakt potet, og vi har nå falt pladask for søtpotet, så det er det vi har valgt å bruke i dag. Dere kan selvfølgelig bruke vanlig bakt potet også. Jeg har søtpoteten min her. Hvis du skal ta den på grillen, så må du pakke den inn i aluminiumsfolie. Du kan selvfølgelig binde steketiden i stekeovnen og så avslutte på grillen. Det andre du trenger til den oppskriften her er smør. Krydder, vi bruker hvitløk, chili og paprika. Du trenger litt lett rømme, mais, blåmuggost, som Guro er veldig glad i, og mozzarella, som Pia foretrekker. For å korte ned på steketiden til poteta, så kan du enten stikke inn med en gaffel, eller hvis du har et sånt metallgrillspyd, så kjør det gjennom poteta, og la det være i poteta når du steker den, for da stekes den også innifra og ut. Poteten har nå stått i ovnen i en time. Jeg løfter den over på stekebrettet, for nå skal jeg dele den på langs. Og så gjør vi sånn, og nå skal jeg pakke den inn i litt aluminiumsfolie, og så skal den bare inn i ovnen litt grann. Jeg har latt smøret stå ute så det blir romtemperert, for det er litt lettere å jobbe med. Så da tar jeg bare litt smør. Det her, hvor mye du trenger, kommer jo veldig an på deg. For nå er det sånn helt mykt som dere ser, så nå skal jeg blande inn litt krydder. Så jeg tar litt paprika. Jeg og Guro er veldig glad i paprikakrydder, så det tar jeg ganske mye av. Litt hvitløk. Og så bitte litt grann chili. Ikke så veldig mye, så det blir sånn kjempestert, men litt stert. Potetene fikk 5 minutter til i ovnen. Det var bare for å på en måte ta en sånn liten siste steking. Og nå tar jeg da en skje, og så på en måte bryter jeg det opp litt grann, sånn at vi kan putte smøret ned i poteta. Så tar jeg da litt og litt smør, og så bare legger jeg det da ned i gropen, er det man kan kalle det. Så tar jeg da litt rømme. Her kan du, med fylle gjør du jo akkurat sånn som du vil selv. Men jeg synes det er veldig godt med mais i bakt potet. Så det tar jeg på min. Det skal selvfølgelig ikke Guro ha på sin da, for hun liker jo ikke mais. Men jeg tar mye mais på min. Og så avslutter jeg med litt revet mozzarella. På Guro sin halvdel så bruker jeg litt mindre smør, og så smuldrer jeg over litt sånn blåmuggost, for det synes Guro er så godt. Spør meg ikke hvorfor, men alle har sin smak. Det var første alternativet til grillsesongen, så nå går vi videre til neste. Da er vi klare for rett nummer to. Dere får bare beklage vinkelen på filmingen, men jeg er alene hjemme, og da må jeg filme med tripoden. Dette er en annen dag enn når vi lagde bakt potetene, så derfor blir det litt annerledes. Men vi skal i hvert fall fortsette. Dette er en rett som ikke noen nødvendigvis skal grilles på, men vi ville inkludere den fordi det er veldig, veldig godt, og det er en salat med fetaost. Så det du trenger er salat av ditt valg. Vi har valgt spinat. Så har jeg kuttet opp litt tomater, rødløk og gul paprika, for det synes jeg gir en fin farge til salaten. Og så har jeg bare tatt og skjært opp fetaost i terninger. For å sette sammen salaten så legger jeg litt spinat i bånd. Så tar jeg på rødløken. Dette er jo også en sånn fin ting som du kan ha ved siden av når du griller. Og det er jo perfekt å bruke den dressingen som vi viste i tilbehørsvideoen over den salaten her. Så legger jeg på tomatene litt sånn rundt omkring. Selvfølgelig er det andre grønnsaker du foretrekker i stedet for det her, så er det jo bare å bruke dem i stedet. Når det gjelder salat, så er det egentlig aldri noe fasitsvar.
Sånn. Og så er det bare på med litt paprika. Når det gjelder salat, så liker jeg å bruke gul paprika, for jeg synes det gir en litt sånn annerledes farge til salaten. Og så til slutt så tar jeg da oppi fetaosten. Hvis du spiser skalldyr, så er jo det her noe det er veldig godt å ha grillet scampi oppi, for eksempel. Hvis ikke du vil lage den dressingen som vi lagde i tilbehørsvideoen vår, så kan du bare drysse over litt balsamico eddik, for eksempel. Det er også veldig godt. Men da er salaten klar til servering. Siste retten er en veldig enkel og grei grønnsakspakke, og det du trenger er bare de grønnsakene du selv vil. Det jeg og Guro har valgt er rød løk, champignon og rød og gul paprika. Det vi gjør da er at vi tar fram en sånn aluminiumsbit som jeg bare har lagt opp i en sånn form så han skal holde formen sin. Og så bare tar vi og legge litt forskjellig av grønnsakene oppi her. Så drysser vi over litt olje. Og så bruker vi det krydderet vi vil ha. Jeg og Guro skal ha pepper. Litt chiliflak, for vi liker litt kick i maten. Og litt hvitløk. Så pakker vi dem inn. Og så skal de bare grilles til grønnsakene er ferdig. Tusen takk for at dere så på den videoen her. Trykk en tommel opp hvis dere liker matlagingsvideoer. Legg igjen en kommentar hva du liker å grille hvis ikke du spiser kjøtt. Og så snakkes vi. Ha det bra!